Du er ikke. Hola, chicas. Og ikke chicas. Amigos. Ok, dere, så nå driver jeg og prøver å tenke ut hva slags antrekk jeg skal ha for nyttårsaften. Jeg er så gira. Alle kommer. Jeg skal dra dit sammen med Bea, Nelly og Ellen, og jeg gleder meg så mye. Så jeg, som sagt, må finne antrekk og hva slags sminke jeg skal ha på. Men det som er greia med at alle kommer... Oi, hva skjedde nå? Er at... hvis alle kommer... ja, det kan nemlig være at både Elias og Fabian kommer. Altså Mr. Bay og Fabian. Og jeg vet ikke, jeg føler litt den der tension-greia nå. Altså greit, jeg inviterte jo Fabian før, før alle de rare greiene skjedde. Før the tension var i gang. Så jeg lurer litt på hvordan det kommer til å gå. Men la oss ta et problem om gangen. Hva å ha på seg. Join with me. Bli med meg. Jeg skulle lage den avslutningen, det er så kul. Oh yeah, yeah, yeah. It's been many years since we hung out. Party every weekend out and about. Then we had no cash. Had no doubt, staying up all night and playing music loud. I look back, these were the days. We were in a happy, happy place. And all the years since we hung out, you took off and left this town. Suddenly you're here. An eternity since we were together. I believe you're here. And I'm falling in love again. But baby, you're the same girl as you used to be. But the way your eyes shine bright in me. You're the very same girl, look at that smile. Though I haven't seen you for a while. Got the fortune and the fame. Everyone around you knows your name. Always gonna be. Hæ? Hadde jeg kjørt det sånn hele tiden? Åh, please, ingen hadde hatt det hele tiden. Jeg mente sånn. To care about the fame and glory. To Hollywood become the best. Want to be a queen on the silver screen. Probably the cutest girl I've ever seen. Det her blir for mye riste for meg, altså. Det her funker ikke. Jeg må ha litt kakao, ja, altså.